Salah, månedens spiller i Premier League, og Manés skade er heldigvis ikke alvorlig. Velkommen til pausepraten fredag 12. november ved Arve Vassbotten. Mohamed Salah er kåret til månedens spiller i Premier League i oktober, etter at han leverte hele 9 målpoeng på 4 ligakamper. Salah skåret 5 mål i Premier League, inkludert et hat-trick mot Manchester United, og hadde også utrolige solomål mot Manchester City og Watford. Han noterte seg også for 4 målgivende pasninger. Nå er han belønnet med å bli kåret til månedens spiller i Premier League, og torsdag fikk han også spilleforeningens versjon av kåringen. Sadio Mané måtte ut med skade i torsdagens landskamp mellom Senegal og Togo, men det skal ikke være snakk om noe alvorlig. Mané hadde fått seg en smell i ribbeina, og etter kampen sa landslagssjef Cissé at Mané ble byttet ut for å være føre var. Det er ikke alvorlig, sa Cissé. Liverpool vil gjerne ha hjem spillere så fort som mulig dersom de blir skadet på samling, men James Pearce i The Athletic sier at det ikke er planer om å gjøre dette med Mané. Det virker likevel usannsynlig at han vil spille søndagens kamp mot Kongo, da landslaget allerede er klart for neste kvalifiseringsrunde. Jørgen Klopp vil nok følge situasjonen tett, siden Roberto Firmino allerede er ute i 4-6 uker. Mané vil uansett dra hjem til Liverpool etter søndagens kamp. På Liverpool.no kan du finne en full oversikt over hvor du kan se Liverpool-spillerne i landskamper denne helgen. Jamie Carragher sier til Sky Sport at han tror Liverpool må være aktive på overgangsmarkedet neste sommer på grunn av generasjonsskiftet som må komme i klubben. Det kan med andre ord bli en travel start på livet som sportsdirektør for Julian Ward, som nå tar over etter Michael Edwards. Liverpool har blant de eldste startoppstillingene i Premier League når det kommer til gjennomsnittsalder, og en rekke av nøkkelspillerne er rundt 30 år. Neste sommer vil både Mané, Firmino og Salah være over 30 år. Ibrahima Konaté og Diogo Jota er 2 spillere som er hentet inn for å få i gang generasjonsskiftet, og i tillegg banker unggutter som Harvey Elliott og Curtis Jones på døra. Carragher tror likevel Liverpool vil hente inn en ny midtbanespiller til sommeren, og han oppfordrer også til å handle i angrep. Natt til fredag kvalifiserte Brasil seg for neste års Qatar-VM, selv om hele 6 kamper gjenstår av den søramerikanske kvalifiseringen. Alisson Becker voktet buret da Colombia ble slått 1-0 i Sao Paulo, og Fabinho kom inn som innbytter 5 minutter før slutt. Brasil har vunnet 11 kamper og spilt 1 uavgjort på de 12 første kampene. De har skåret 27 mål og bare sluppet inn 4. Fra før er Tyskland og Danmark klare for VM i tillegg til vertsnasjonen. Dermed er den brasilianske trioen den første fra Liverpool som blir klare til VM. På grunn av VM som spilles på vinterstid blir det endringer på Premier League neste sesong. Ligastarten er satt til lørdag 6. august, og det vil så spilles 16 Premier League-runder fram til helgen 12. og 13. november, som blir siste runde før VM. Spillerne vil så møte opp med sine landslag mandag 14. november, og VM i Qatar starter mandag 21. november. Finalen spilles søndag 18. desember. Neste Premier League-runde etter VM blir på Boxing Day mandag 26. desember. Premier League vil så bli spilt ut med siste runde 28. mai 2023. Tidligere er det rapportert at FA Cup-finalen skal spilles 3. juni, med Champions League-finale 10. juni. Den skal spilles i Istanbul. Det er jevnt i toppen i Women's Championship, og denne helgen skal Liverpool Women møte serielederen Durham til dyst på bortebane. Durham leder med 18 poeng, bare 1 poeng foran Liverpool. Dermed er tabelltopp en mulig gevinst i søndagens oppgjør. Kampen har avspark klokka 13, og vises gratis blant annet på YouTube. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.